som var kan bestå. Men elje åne sin spare barn blitt 150 år. Med hjerte som varke for bygda, med omtanke for deg og rett, med hav og regn og kartbank for rikere bygdeliv. Målet er skinnende blankt, og du kjører der remmer kan holde. Herje og hone sin spare barn spiller på samme lag. Ønske og vil, vi står sammen.